Melhus er kjent som et sted der det sjeldent skjer noe. Jeg får se. Det var før kjøpmann Christian Lorvik tok grep. Nå er Melhusfestivalen et årlig arrangement. Vi driver jo en av de største arbeidsplassene i Melhus, og det er klart det er viktig for meg at vi kan gi noe tilbake til lokalsamfunnet. Da. Og vi arrangerer en festival som det her, der vi samler 4-5 tusen folk i løpet av helg, så det er klart det er jo en kjempepassning tilbake til innbyggerne i kommunen. Christian, han er en ildsjel. For Melhus er det med å skape en identitet og en kulturaktivitet som er et tilbud en hel helg, som er et ekstra tilbud for hele Melhus sine innbyggere. Og det er jo langt over det en kan forvente når folk tar på seg et sånt arrangement. Christian Lorvik, det er en ja-person. En fantastisk flott mann. Det er alfa og omega å ha med personer som en Christian som altså, jobber du innenfor den bransjen som vi er i, altså eventbransjen, så kan ikke vi se på klokka. Og Christian Lorvik er en fyr som aldri ser på klokka. Han er vant til å stå opp tidlig, han er vant til å jobbe dagene ut, og han er vant til å jobbe utover kveldene. Og det er en veldig god start for å få til noe, og det er en veldig god start for å lykkes med noe. Stemningen som var lørdagen i helga, det var jo helt magisk. Det var ferdig å snuble over den ene kunden etter den andre, og det er high five og steinbra at du får til det her, Christian. Så det er jo det som driver meg.